Hei og velkommen til en ny episode. Det igjen tid for deg her på wrestling.no. I dag ble billettene lagt ut for salg. Hvilke billetter kan du kanskje spørre? Vel, billettene til Ragnarok, Mesternes slag, som skjer i Oslo den 29. mars. Billettene i salg på billettservice.no, og der kan du også reservere plass, sånn at du får akkurat den plassen du vil ha ringside til dette spennende oppgjøret. Ragnarok, Mesternes slag, hele tre titler skal kjempes om. Og i forrige uke så fikk vi høre om kvinnetitlen, den nordiske kvinnetitlen, hvor både Miss Mina og Aurora Flame fra Finland gjerne ønsker å gå ut med denne titlen når kampen over. Men på wrestling.no denne uken så ble det annonsert en ny spennende kamp om en titel. Det selveste Norgesmestertitelen som skal kjempes for, og måten den skal kjempes for kanskje en av de mest spennende som gjort. Det intet mindre enn fire mennesker som skal møtes i ringen samtidig, og det om å gjøre å stå igjen til slutt, og det alle mot alle. Utrolig spennende, og kanskje litt urettferdig for regjerende mester. Han har også fått lov til å uttale seg litt på wrestling.no i dag, så ta og les de artiklene du finner der. Dagens kamp hentet fra kampen om Europa, og det selveste NM-kampen fra dette skjoldet vi skal vise i dag. Garm Støylen hadde jo holdt på titlen i nesten 15 måneder før dette oppgjøret, og Knoke som han møtte har aldri tidligere fått utfordret en Norgesmester. Så dette var jo Knokes store sjanse, og i dag skal vi endelig få lov til å se hvordan det går. Det bare å sette over til forbundskansler Vold og meg selv i studio, som skal hjelpe deg gjennom den kampen. Og så vil jeg minne deg om å sjekke ut wrestling.no hver eneste uke, hvor torsdag tid for deg. Da vi inne her fra Kanonhallen på løren, det kampen om Europa, og i ringen så står Norgesmester Garm Støylen. Ut av poenget der så kommer Knoke, utfordreren til Norgesmestertitelen i denne kampen her. Og som dere ser så Knoke helt klart den mest populære skikkelsen i Kanonhallen akkurat. Det Trym og forbundskansler Vold som sitter her og kommenterer kampen. Vi har fått spørsmål fra seere om vi gjør dette live eller om vi gjør det på opptak. Da får jeg si at det litt til og fra hvordan vi gjør dette her. Akkurat denne gangen så vi faktisk i et opptak når vi kommenterer denne kampen. Men Knoke har aldri fått lov til å prøve seg mot Norgesmesteren tidligere, så dette hans aller første forsøk på å nå toppen. Publikum med, og alle ønsker seg en Knoke som Norgesmester, med unntak av Garm Støylen. Ja, Garm Støylen har jo et par svorne tilhengere i publikum, men helt sett så det Knoke som folk heier på. Og Garm har jo nå vært mester siden Powerslam 2012, hvor han beseiret Grom Gravli. Det 15 måneder på dette tidspunktet. Det den lengst regjerende Norgesmesteren siden Bjørn Sem. Her ser vi dommer Jonas som står klar med beltet. Litt seremoni skal vi ha her. Fotografen oppe for å ta for evig det her bildet. Det normalt det å få en denne seremonien her og ta bildet av de to stykker som skal prøve seg før kampen. Garm har jo et par av disse bildene allerede, men Knoke har da sitt aller første, for å si det sånn. Skjermerende som alltid av Garm som angriper, men blir men Knoke lar seg ikke lure, for Knoke har møtt Garm tidligere, og han vet at dette kampen hvor han må gjøre alt for å vinne. Vi må jo si at de langt ifra neutral part i den kampen her. Jeg anser jo Knoke som en av mine beste venn i Vestenforbundet, og Garm har jo ikke gjort annet enn å oppføre seg som en dass mot meg, hverken før eller etter innsats som forbundskansler, så heia Knoke også min innstilling. Og så her, Knoke lar seg ikke skalme. Du kan ikke gi hodeskalla til folk fra Hedmark. Elva drop fra Knoke. En til. Og Knoke får med seg publikum også. Ja, men han burde jo heller prøvd på en til.
Og for der det en sideslam fra Garm. Det er jo det med Knoke, at han jo veldig opptatt av at publikum skal være med og dra i gang. Og han blåste kanskje den sjansen litt tidligere der, altså for Garm kan disse reglene ut og inn. Men han besvarer i hvert fall sideslammen når Garm der, som du så, ble litt for kjepphøy og skulle begynne å kjefte på med borti hjørnet. Du sier at du heier på Knoke i denne kampen. Jeg har jo vært med i Norges Wrestlingforbund nå i 12 år, men fortsatt, altså det man kan si om Garm Stølen da, at han en outsider også internt i Norges Wrestlingforbund. Så han ikke akkurat ute etter venner, så... Nei, det absolutt... Jeg kan ikke si at jeg egentlig heier på noen av dem for min egen del, men jeg tror nok Garm den som trekker det lengste strået. Så du får heller bare heie litt ekstra på Knoke. Jeg tror han trenger det. Ja, Garm har kommet seg unna alle sine utfordrere så langt med... Ja... Lovlige og ulovlige midler, men han står jo en gang som... Ja, altså, dette hjelper ikke med Knoke, det må du vite. Knoke tjukk i hodet. Ja. Nei, det... Husker du ikke skallen han ga deg allerede, Garm? Ja, det ser ut som at Knoke begynner å bli litt skjøp. Han begynner å bite nå, allikevel. Av dem et fall. Ja, som jeg sa, altså det publikum som driver Knoke, og publikum og Knoke har en god kobling, altså. Og der går Knoke ut av ringen. Knoke går ut av ringen, og Garm strekk armene i været. Men du har ikke vunnet kampen denne, Garm. Du må ut og gjøre call på han. Ja, det går foreløpig et ganske bedagelig tempo, men Garm følger opp, går utenfor ringen og følger opp Knoke. Heller søppel over Knoke. Dette er respektløst. Det er ekstremt respektløst. Dette er respektløst. Jeg ser han komme bort til der i Rasmus konferansier sitt. Bare for å gnide inn. Liten demonstrasjon foran publikum her nå. Av Garm Stølen. Men publikum svarer med å heie på Knoke. Det en kraftig albue her på Knoke. Hvis du hører så er det flere også i publikum som er på Garm sin side her altså. Det er flere fortapte sjeler, det er flere av... Mørkets barn. Ja, altså helt fritt. Når det kommer på et show fra Norges Wrestlingforbund, så får du lov til å skrike og rope og mene absolutt hva du vil, uansett hvem du er for eller imot. Du setter pris på alt engasjement, uansett hvilken retning. Jeg tror det fleste av wrestlerne har en eller to som heier på dem. Det eneste unntaket er kanskje inkognito. Incognito har ikke spesielt mange fans ute i salen, og det har de ikke gjort seg fortjent til heller, altså. De har ikke det. Men Knoke derimot, han har vært en folkefavoritt i alle år siden han begynte. Og det her, altså. Ned i vattegården. Russian leg sweep fra Garm. Og Garm smiler bredt, for han vet han har overtaket nå. Da ser du Knoke ligger nede, men nærmest går opp. Fordi han lever av og ånder av publikums energi. Og han spreller med beina her, og Knoke er nærme en advarsel, Jonas Tell. Og her får han en advarsel mot Garm. Men beltet kan jo ikke skifte eier ved diskvalifikasjon. Som gjorde resultatet ble på Kongen på Haugen, da Garm ble diskvalifisert mot Hannibal. Kapte kampen, beholdt beltet. Det her er kveling på repet, det er også ulovlig. Ja, men nå ligger bare der, så det er greit. Oi. Ja, det er spytting! Han spytter Knoke i ansiktet.
Det bør også være en advarsel. Det ekstremt usportslig av Darm. Og så plutselig så kommer en big boot. Og den går også rett i kjaken på Garm. Og en hodeskalle. Og der ligger Garm nede. Der ligger du godt. Og han ligger akkurat i posisjon. Vi vet alle hva som kommer. Etter disse ekstra stampene. Knoke får beskjed fra dommer Jonas her. Om han kommer seg ut av repene. Ja, men han kommer. Knoke splash. En knoke splash. En, to. Og det ble med to. Men Knoke har nå fått tilbake den energien han ønsket seg. Han har fått den fra publikum. Publikum backer Knoke fortsatt. Inn i hjørnet, og så kommer en splash. Men Garm flytter seg. Og klosslag. Du ser det noen som reiser opp og klapper for Garm. Garm mener at dette her over. Nei, det nekter jeg tro. Jeg ikke helt enig, altså, for jeg har sett Knoke i kamp før. Han får seg en. Er det? Nei, Knoke stopper neste. Knoke stopper neste. Det har vi sett før for Garm, og det er også Knoke. Ja. Garm jo kjent for sine German suplexes. Sparmøse for Knoke satt en stopper for suplex-serien til Garm. Nå må dommeren passe på predikanten borte i hjørnet der. Han på vei inn i ringen. Og Garm står og sjangler, men har garden oppe. Og Knoke kan heller ikke se ordentlig, ser det som han ser. Og her begynner han og slår. Men det var nok en finte fra Garm. Var det nok en finte? Nei da, nei da. Opp på skuldra. Nei, han kommer stund. Oi, oi, oi. Og DDT. Begge to veksler, og Knoke ender igjen DDT. Som den tapende eneren av en DDT. Ja, publikum driver og fører over energi til Knoke alt de kan. Og her har vi den første suplexen. Garm pleier å levere tre av dem i en serie. Der har vi noen ho. Og en tredje. Og der har vi den tredje. For de av dere som har litt historie vet jo at dette minner veldig om Eddie Guerreros lille serie. Han pleide. Fri Amigos, som han kalte han det. Nå står Garm på knærne og venter på Knoke skal reise seg opp. Jeg frykter at han kan få et spyd i magen. Nei, da er han dukket! Han dukket! Back suplex fra Knoke. Helt utrolig. Dette tror jeg han bare gjorde på gammel vane, altså, for Knoke er sliten nå. Og han ligger akkurat i posisjon for en Knoke spesial. Dette er den dummeste posisjonen du kan legge deg i, Garm. Dette er det dummeste stedet du kan legge deg hvile akkurat nå. Knoke! Den satt kanonkula, og der ser du han kommer med sånne spasmer. Garm trodde han skulle trekke seg mot hjørnet for å hvile. Det er den dummeste posisjonen du kan ligge i med Knoke som motstander i ringen. Vi sendte av gårde hilsen fra Hamar! Har vi en ny norgesmester? En, to, tre! Nei! So close! So close!
Sånn er det. Har du aldri vært Norgesmester, Knoke? Men den jobben ikke gjort enda. En gang til. Publikum stryker. En gang til. Og det helt rett. Du kan ikke gi deg noe, Knoke. Men nå ser jeg at Garm jo... Nei, du snur det, ja. Du ser at Garm står oppreist. Nei, nå går det for sent! Knoke bruker alt for lang tid. Alt for lang tid. Ja, nå det han som i den dårlige situasjonen. Ja, og det en dårlig posisjon for Knoke. Det rammer opp fra Garm. Da! Kan det bli... En... To. Nei! Og det to! Kampen fortsatt ikke over. Kampen fortsatt ikke over. Og der går han ut og ser... Nei, han... Der var det en vinge til deg, ja. Han slår jo til det. Og tar stolen min. Det bra, Vol. Hva tenkte du på akkurat der? Nei, jeg tenkte bare at vi måtte få inn og ta stolen, men se, du slår jo helt feil. Jeg får jo gitt Knoke tre slag under beltestedet og en small package. En, to, og der, tre. Ja, forbundskanslerne Vold. Du heiet på Knoke, og du mente at han en av dine beste venner, og jeg vet ikke om du hjalp han spesielt mye i denne situasjonen, altså. Det ser ut som Garm Støylen var den smarte her. Som jeg sa tidligere i programmet, så det blir en forferdelig spennende kamp. Det annonsert på wrestling.no i dag. En fireveis eliminasjonskamp om Norgesmestertittelen som kommer til å skje på Ragnarok. Da sier vi hjertelig takk for i dag, og ønsker alle sammen velkommen tilbake igjen neste uke, hvor hver torsdag tid for deng på wrestling.no.